Hvordan vil du oppsummere kampen i dag? Nei, vi spiller bra fotball i en halvtime, og så og da vi, står vi frem som et bra lag i resten av kampen, så er det mye 1-1, og da, da slurver vi og slipper raningen tilbake inn i matchen, og det er for dårlig av oss. Det er en kamp vi burde avgjort og vunnet. I stedet så spiller vi en veldig svak andre gang og taper den. Hva gikk galt? Nei, det også. Vi er både offensivt og defensivt, så blir det alt for mye 1-1. Det er ingen samhandling og struktur i hverken defensivt eller offensivt. Veldig få bevegelser fremover, og vi spiller stort sett på første bevegelsen, og da er det lett å lese. Dagens kamp, var det noe spesielt du skulle teste ut i forhold til hvordan laget skal fungere fremover, eller? Ja, vi tester noe ut sånn. Alltid med kamper så ønsker vi å spille sånn som vi tenker å spille når serien starter, og det var jo sånn vi skulle spille den første halvtimen, men det gjorde vi jo. Og så må vi jo bare se, og så må vi, hvorfor gjør vi ikke i 90 minutter? For hadde vi gjort det, så hadde vi slått dra ned. Men vi slår av litt bryteren etter 30 minutter, og ser som vi slipper oss litt ned, og da så gode er vi ikke at vi kan gjøre det. I dag så var det jo snakk om at vi skulle teste en sendekaleser. Ja. Hvorfor ble ikke han testet i dag? Nei, det er for at vi har bestemt oss at vi ikke skal gjøre noe med det på dette tidspunktet, så da var det heller ikke noe vits å teste. Resten av laget, keepersituasjonen, er du fornøyd med sånn som det er nå, eller? Ja, så vi har to keepere, det er jevnt, og så får vi vel gå og finne ut fram til søndag hvem som skal stå. Og da satser du på en total reserve i ungdomslag, altså juniorlag, eller hva å si? Altså, vi har jo to her som kommer til å stå. Så, vi har jo en junior, eller Emir, som står på U-laget, som er tredje mann. Men vi har jo Jonas og Ivar, og en av dem står mot høyden, og da får vi se i løpet av treningsuket her. Er det sånn at første elveren er satt nå, eller? Nei, de fleste plasser er besatt, og så er det skal det alltid være litt konkurranse om noen, og det er det fortsatt. Men også på keepersiden, eller er det? Ja, keepersiden er det, ja. Det skjer noe når begge studentene står en gang her. Så det er også andre plasser hvor det er kamp om å få spill mot høy. Synes du det er tilstrekkelig nok med konkurranse innen det laget, om det fungerer? Ja, det er det. Det er ikke noe. Vi har en forholdsvis tynn stall, vi har en veldig bra stall, så lenge vi klarer å holde oss unna skadene, så er det veldig bra konkurranse. Skademessig, det er vel han Ruben som er ute? Ruben er ute. Er det lenge? Ja, han er vel tilbake til høstsesongen. Ellers er alle friske raskt. Inntil videre i hvert fall. Ja. Har dere trent noe spesielt i år i forhold til tidligere år? Altså... Nei, vi har stort sett gjort det samme og endret litt i forhold til hva vi gjør, har gjort på trening og sånne ting, men i utgangspunktet så jobber vi jo sånn som vi hele tiden har gjort, så vi har hatt en veldig bra treningsvinter, og sånn sett vi er veldig godt forberedt, og så får vi bare spise inn noe den siste uka. Sånn er knisten i lag i forhold til tidligere, har du merket noen endringer på det, eller? I forhold til tidligere er jeg ikke tanke, men knisten i laget nå er veldig bra. Og da ser vi utifra det, og så ser vi fremover med det. Så vi har en veldig bra gruppe nå som trener godt og har ambisjoner. Yes, da får jeg lykke til neste gang. Takk for det.